Tema for denne ukens plussord en ny begynnelse. Jeg har alltid elsket romjula. Dagene mellom julaften og nyttårsaften jo som en drøm. Julerøsj over, spenningen utløst, stormen har lagt seg, og julefreden synker sakte inn i sjela sin. Vi trenger slike mellomrom som gir plass til ettertanke, om det året som snart slutt, og om det nye som kommer. Hvem kunne forestille seg hvordan dette året skulle bli? At et lite virus kunne ramme hele verden og lamme store samfunn. Det eneste som helt sikkert, det at alt usikkert. Og i skiftende tider det avgjørende å bygge livet på et solid fundament. Og Gud et fast holdepunkt. Det et godt utgangspunkt. Stol på Herren til alle tider. For han, Herren, en evig klippe. Mange har vareopptelling i jula, og det gjøres opp status for varer i hyller og på lager før årsregnskapet sluttføres. Selv om vi ikke driver butikk, så har vi på mange måter en form for vareopptelling. Vi også, vi ser oss tilbake og spør, hva ble det ut av alle dagene som kom og gikk? Selv om ikke alle årsregnskap viser overskudd, så det viktig at det bokføres og avsluttes, så ikke underskuddet bare videreføres. Hva kan vi legge bak oss av tap i barndommen og ungdomstida, ekteskap og familielivet? Og hva vil vi ta med oss videre? Dere skal ikke minnes de første ting, ikke tenke på det som hendte før. Se, jeg gjør noe nytt. Da spirer det fram. Merker dere det ikke? Jeg vet sjelden hva som årsaken til at laptopen min ikke reagerer når jeg trykker på de ulike tastene, men jeg har funnet fram til en liten meny der jeg kan velge mellom dvale, omstart eller slå av. Og når jeg velger på omstart, så rydder maskinen i rotet jeg har skapt og lukker ned alt før den starter på nytt igjen. Alle har behov for omstart. Gud sa til at profeten Jeremia skulle gå til pottemakerens hus for å se hva som skjedde når pottemakeren arbeidet ved dreieskiven. Når karen holdt på å lage av leire, ble mislykket i pottemakerens hånd, laget han det om til et annet kar, slik han syntes det var riktig. Gud vil gi oss ny start, en omstart. Da Alf Prøysen besøkte mora si på sykehuset den siste dagen hun levde, så gråt hun så sårt og var nærmest utrøstelig. Hun sa til Alf at hun hadde så mye å angre, og hun syntes ikke hun fikk gjort seg fin nok for vår Herre. Jeg kjenner slik skyld og skam, sa hun. Ikke gråt du, mor, trøstet Alf. Det finnes tilgivelse for alt. Og så lytte hukse orda dine fra den gangen du var legjente. Det kommer en dag i morgen. Da skal det bli rein, mor. Gråten stillnet om morgenen etter sovnet hun inn. Da satt Alf seg ned og skrev teksten til «Du skal få en dag i morgen som rein og ubrukt står. Herren nådig, vi går ikke til grunne. Hans barmhjertighet tar ikke slutt. Den ny hver morgen. Et helt nytt år. Et helt nytt kapittel. Egentlig så har evangeliet til Johannes en naturlig avslutning med kapittel 20, og jeg ser for meg at han legger ned fjærpenn og ruller sammen bokrullen, vel vitende om at han nå hadde fullført sitt evangelium. Men så det som om ånden minner han om noe han har holdt på å glemme. Det som ble den nye begynnelsen for spesielt Simon Peter, som hadde fornektet Jesus. Johannes løfter fjærpennen igjen og skriver, «Siden åpenbarte Jesus seg enda en gang for disiplene ved Tiberiasjøen. Siste ord ikke sagt, og punktum ikke satt. Jesus skriver et nytt kapittel i vårt liv. Kona mi og jeg har vært reiseledere mange ganger, og noen steder så kjenner vi stedet godt fra tidligere, mens andre ganger så besøker vi et sted for første gang, men alltid har vi med en guide. Det meste i 2021 vil vi kjenne igjen fra tidligere år, men mye kan bli nytt. Vi håper og tror, men ingen av oss vet. Vi på mange måter på vei inn i noe nytt og ukjent. Det spennende og skremmende på samme tid. Da Israels folk krysset elven Jordan for å komme inn i det nye landet, så fikk de beskjed om å holde seg i nærheten av paktkisten. Slik kan dere vite hvilken vei dere skal gå, for dere har
aldri gått den veien før. Jesus kjent mann i det som for oss ukjent terreng. I refrenget på en åndelig vise synger vi «Jeg vet intet om i morgen». Kanskje best for meg det men jeg kjenner han som vet. Det han som har meg kjær. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt ansikt mot deg og gi deg fred. Så ønsker jeg deg et velsignet nytt år, og så ses vi igjen i morgen.